Hallo. Det må være forferdelig å miste sin egen unge. Nei, vi stod liksom bare og pratet, altså. Oi. Så du hva som skjedde? Ja. Vi snakker om en jente på 13 år, som i et uhell har forårsaket en annens død. Hva er det som skjer nå, liksom? Nei, jeg vet ikke. Det er ikke veldig ekkelt at du bare klipper neglene. Jeg skal ta det bort. Jeg skulle ta kontakt med før, men... Fint at du tar deg på beina min. Jeg likte jo Jamie veldig godt. Hallo. Er du her? Altså, jeg hadde jo ikke i min villeste fantasi forestilt meg at dette skulle skje. Hva da? At en elev skulle dø? Eller at du skulle forelske deg en FRP-er? Det at du sa med Lundemo, jeg tror ikke... Jeg vet ikke om alle har så stor forståelse for det. Han er veldig bra for meg. Hun sa det, jeg var bra nå. Nå må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger, vel? Det er bare at... Elevene, de ordner opp, de skværer opp, og de glemmer, men foreldrene, de glemmer jo aldri. Jeg har ikke noe for det jeg vil at de skal få si for det. Jeg vil at de skal kjenne det. Jeg prøver bare å gjøre alt riktig her, jeg. Nei, jo. Det er som å leve i et vakuum. Jeg klarer ikke å få det ut av huet. Foreldrene synder. Det går jo veldig ofte utover rommene. Så han har jo Jamie veldig.